Hei, jeg heter Lene. Jeg jobber som lege her på Fredrikstad legevakt. Det mest interessante med å være lege er vel egentlig at du kan hele veien lære noe nytt. Du kan veldig ofte skifte jobb. For dette legeyrket er veldig forskjellig. Du kan jobbe på et legekontor, du kan jobbe på sykehus, du kan jobbe som journalist. Vibeke. Hallo. Du kan bare sette deg i stolen. Ja. Så det er litt sånn å være detektiv, det liker jeg veldig godt. Jeg trodde jeg skulle bli drapsetterforsker når jeg var liten. Men det er litt det samme å være lege. Men de kommer og så har de sånn diffuse plager, og så må du finne ut hva som er galt. Er det vondt når jeg går inn, eller? Bare litt ubehagelig. Ja, jeg drar jo litt. Det ser fint ut. Det er utrolig masse forskjellige jobber du kan få. Det har jeg aldri vært vanskelig å få til. Jeg var litt sånn demotivert når jeg tok studiet. Og tenkte mange ganger at jeg skulle slutte. Og så syntes jeg kanskje ikke det var sånn kjempespennende helt i begynnelsen å være lege. Men så har det bare blitt gøyere og gøyere. Mye fordi du føler deg trygg, at du kan det du holder på med. Også fordi at du får lov å velge jobber etter hvert. Etter de første årene som du virkelig har lyst til å ha. Først må du kanskje komme deg gjennom noen år hvor du må ha masse forskjellige jobber. Det er ikke alle som faller i smak. Helt perfekt blodtrykk. Alle har litt høyt blodtrykk hos legen, det er helt normalt, men det er helt kjempefint. Når jeg ville bli lege, så trodde jeg at det var en del springing, mye å sitte og snakke med pasienter, finne ut av sykdommer. Og det har det egentlig blitt i den jobben jeg har funnet. Så jeg har funnet min drømmejobb. Men jeg hadde hatt noen jobber som lege, som jeg synes har vært litt kjedelige. Som jeg har gjort at jeg har tenkt, er det lege jeg har lyst til å være? Så tok det kanskje 5-6 år, og så fant jeg drømmejobben. Og det tror jeg mange finner. Hei, Lene Finstad. Jeg skal sette, da blir det meg som setter den. Pust videre. Her hadde han ødelagt tuppen av fingeren. Så han måtte, så hadde han veldig vondt. Så nå skal han ta bildet og få sudd det sammen, men for at han skal ha mindre vondt. Så vi måtte sette sprøyte her og her med bedøvelse, sånn at det er nerven som går her, gjør at fingeren blir bedøvd og han får mye mindre vondt. Det kan være veldig vanskelig å være lege. Du kommer til å gjøre feil, men får vite på studiet at mest sannsynlig kommer du til ta livet av noen ved en feil du gjør i løpet av et langt yrkesliv. Så det må du kjenne litt på at du kan tåle. Og pasienter dør jo fordi de er syke, så det må du tåle. Du kan ikke redde alle. Vi drar en del hjem, men vi drar også ut på trafikkulykker. Vi må bistå politiet eller brannvesen, eller hvis det er en pasient som ikke vil være med. Til legevakten, kanskje fordi han er for syk til å forstå at han trenger hjelp. Da må vi rykke ut. Du blir jo modnet av både å være på medisinstudiet, og så blir du turnuslege, så møter du tøffere og tøffere situasjoner. Så selv om du første året på et medisinstudie tenker at jeg kommer aldri til å klare dette her, så er det sånn gradvis at du blir flinkere og flinkere til å treffe på vanskelige situasjoner. Så noen er jo sier jo at jeg kan aldri bli lege eller sykepleier, for jeg tåler ikke blod. Men det, liksom, det kommer du fort over. Det er ikke en grunn til ikke å bli det, hvis du tenker alt annet er spennende. Det er ikke blod som er det verste. Absolutt ikke. Det er mer det menneskelige og alle situasjoner du kommer opp i.